høyder. Jeg sitter på Parkinson-telefon annenhver onsdag fra 4 til 9, og der kan du treffe meg hvis du ringer 22 00 8280. Mannen min har Parkinson, sånn at det jeg kan mest om, det er det å være pårørende, men også det å være yngre i en organisasjon, for det er ganske høy aldersnivå.